Til sommeren skal jeg tilbake til Finland. Skal jeg fære og teste hvordan den funker. Det blir sikkert artigere, eller mindre artig enn sist jeg var der med Leafen. Det var jo interessant når de bare har én ladder overalt. Her i Norge så er vi jo bortskjemt. I Finland og i Sverige så er det jo som oftest bare én ladder. Vi forlater Tromsø og kjører på delvis isdekka vei til Nordkjosbotn, og derfra videre til Skibotn. Fra Skibotn stiger det jevnt opp fra 0 til 560 meter til Kilpisjärvi, som er lokalbefolkningens harryhandelsted. Da har vi kommet oss til Kilpisjärvi. Her var det heldigvis ledig lavstasjon. Minus 13 grader. Ganske mye vind, så det føles effektivt veldig mye kaldere enn det. Så vintertest, absolutt. Og nå skal vi lade litt her, før vi fortsetter videre mot Karesuando og til Muonio litt senere i kveld. Det er tydelig at den her vinner på rekkevidde allerede, så vi bare kjører videre. Så får de andre henge igjen. Nå er vi jo midt i Finland. Første gangen jeg har vært så langt nord og så kjørt bil på sånt vær, og det er langt mellom stoppestedene, langt mellom sivilisasjonen, og midt ute på en slette. Nå er det en buss som ligger i siden av veien her, så vi skal bare gå ut og sjekke hvordan det står til med den, før vi eventuelt kjører videre. Og vi vet ikke hva som har skjedd, om det har vært en ulykke. Har den skjedd nå? Går det bra med passasjerer og sjåfør? Så vi gjør det rimeligste vi kan finne på. Vi må stoppe og sjekke ut hvordan det går. Han ruller ned ruta og kan heldigvis fortelle oss at alt går bra. Han har bestilt Viking, og passasjerene hans er evakuert, og han sitter bare og venter. Okay, good luck. Alt gikk bra med bussjåføren, vi kan kjøre videre, men vi oppdager også at rekkevidden er ikke helt det den var når vi begynte. Nå er vi på vei til Tesla Supercharger for å få første ladestopp for Nissan Ariya, og det går kanskje litt knapt, for nå er det 36 kilometer fram til stasjonen, og vi sier 38 kilometer rekkevidde igjen. Vi vet ikke helt hva som venter oss, eller om vi kommer fram. Nå begynner det å bli litt rekkeviddeangst og problemer. Vi har vært rimelig store i kjeften om at vi kunne kjøre ganske langt med den bilen her, men nå gjenstår det å se da. Gjenstår det å se. Hva skjer hvis vi ikke kommer fram? Kommer vi til å fryse helt på siden av veien? Vi vet jo også at det er noe som heter nødbuffer under 0% med batteriet, men det føles veldig teoretisk akkurat nå. Siste status, nå er det 1,3 kilometer igjen. Vi er under 0%, og vi har fått beskjed om at nå er kraft redusert. Men vi er optimistiske, vi tror vi skal klare oss hele veien, ikke sant? Vi skal klare oss. Kom igjen, vi klarer det. Vi klarer det. Vi klarer det. Kom igjen. Vi klarer det. Vi klarer det. Hvis vi ikke stopper nå før han sykler der på kjørt forbi da. Var det noen saker? Ja, det er high five. High five. Det har blitt kveld, og vi har kjørt 270 km fra Tromsø til Karesuando her i Finland. Vi besøker nå en Tesla-stasjon, og det fungerer veldig bra på bilene våre som ikke er Teslaer.
Må legge til at vi startet fra Tromsø på 93%, og her endte det opp på ca. 0. Det har vært rimelig tøft føre, som sagt. Tungt snøføre, og også ganske mange høydemeter. Vi passerte 550 meter. Det er jo ikke høyfjell som i Sør-Norge, men likevel, med all den vinden og all den snøen, må jeg legge til at det er spesielt interessant å se hvordan denne MG4-en raser i vei på lading, på Tesla-lader. Her gikk det skikkelig unna, så det var utvilsomt den som leverte best. Vi har hatt litt forvarming på Renault nå, som også har over 120 kW på Tesla-lader, og den har jo da en makseffekt på 130. Så med minus 12 som det er her nå, så vil jeg si det er godkjent. Ikke så fort på Nissan, og heller ikke så fort her, men det skyldes mangel på forvarming primært, selv om den bilen her også er blant de tregeste på lading av bilen i testen. Da har jeg gått over til MG fra BMW. Begge har 95 og 96%, så da stikker vi videre til testsenteret. Dag 2 og 3 tilbringer vi på testsenteret i Finland. Her gjennomfører vi en lang rekke tester, som vi presenterer i egne artikler og videoer. Etter en natt i kuldekammer, det vil si minus 40, så fikk vi noen, hva skal vi kalle det, noen utfordringer med å komme oss videre. Vi skulle ha en dagsetappe til Narvik, som er 425 km lang. Da er det jo ikke helt optimalt å komme seg av gårde først 5:30 på kvelden. Fra Muonio kjører vi et lite stykke til i Finland før vi kjører over til Sverige. Neste biten her er stort sett bare skog, ingen mennesker og ingen møtende biler. Snødekt vei, helt stille og bare oss. Dette er ikke et sted du har lyst til å gå tom for strøm. Hei, hei, velkommen til Jutosvann, Finland. Her har du sikkert ikke vært før, men det som finnes her er noen ladere, Kewatt. Her kan man starte lading. Og trykker der. Vel laddekontakt. La oss si vi tar DC2. Det er minus 10 grader, men det ser ut som skjermen fungerer godt likevel. Da kan man jaggu velge med betaltkort Visa, som man vil det. Oi, og jeg har det på meg da. Laddhansken kan inte låses opp. Forsøk inte at dra den ut av bilen. Ladning OK. Start. Ja, det står do not use this screen, står det her. For transaksjon 399 kroner. Skal vi se. Sett inn kortet. Ja, det gikk fint. Ta bort kortet. Vi er ganske slitne, det er sent natt, vi har et par ladøkter bak oss, og så kommer vi over Norgesgrensen. Og da utbytter James, fotografen som jeg vil med, bare se, det er nordlys. Wow! En sånn fantastisk velkomstgave når vi kom over riksgrensen til Norge der, altså. Og han filmet og åpnet vinduet og alt sånn, og sier helt ja, Lars, du må se på det her, men det er vanskelig å følge med, for det er jo svingete veier og det er dårlig føre. Så til slutt sier han, du må bare stoppe her i en busslomme. Og så kjører jeg ut for å se på nordlyset, og så viser det at det er jo ikke en busslomme selvfølgelig, det er bare snø som er flatt. Så vi kom oss ut igjen, og vi holdt jo på å bli igjen der da, in the middle of nowhere oppe i nord. Men vi fikk sett fantastisk nordlys og kom oss på veien igjen. Kjørte og kom til slutt fram til Narvik, der det ventet en til overraskelse på oss. Nå er klokka 1 på natta, og vi er i Narvik. Vi er slitne etter en lang kjøretur, og da er det veldig deilig at det er destinasjonsladere i nærheten av hotellet, i kjelleren på hotellet faktisk. Perfekt avslutning på dagen. Vi forlater hotellet i Narvik, nydelig Narvik rett og slett. Og det er deilig å vite at bilen har fått litt strøm i garasjen mens vi har sovet. Riktignok ikke full tank, men vi slipper i hvert fall å hurtiglade det første vi gjør.
og så satt vi snutene av gårde mot fergeleiet og for en tur. Det var nydelig å kjøre til Skarberget. Det var ganske digg med en liten ferjepause. Det tok jo en liten stund å kjøre ferje over fjorden. Og jeg hadde glad meg skikkelig til svele. Det er jo digg med svele på ferje. Det var det dessverre ikke. Men, vi får ta det neste gang vi tar en tur til nord. Vintertest dag 4. Vi har kommet oss til Skarberget ferjekai fra Narvik, der vi overnatta i natt etter å ha kommet veldig sent fram. Vi har tilbakelagt totalt 800 km på landevei siden vi ankom Tromsø på søndag. Det har vært skiftende forhold, det har vært snøføre, føyke, vind, kaldt. Og vi har besøkt testsenteret i Muonio, kalt Lappland Proving Ground, og utsatt bilene for tøffe prøver. I dag skal vi stort sett kjøre fra Narvik til Mo i Rana, med fokus på strømforbruk, komfort, kjøreegenskaper, alt disse bilene har det by på. Og de er ganske ulike, alt fra MG4 til drøyt 300 000, til BMW iX1 som vi har ved siden av oss her, som fort koster 650 i dag etter momspåslaget som kom fra nyttår. Etter ferjeturen så tar vi en ladestopp på noen Tesla-ladere, og da eter vi litt grann også. Trenger jo litt påfyll i magen nå, ikke bare på batteriet. Mat kan være så mangt. Her fikk vi et veldig godt måltid med finnbiff på innhavet mens bilen lades opp. Og i tillegg så har de faktisk pausefisk her, så du kan ta en sikt på akvariet. Etter å ha spist og fått i deg kaffen før du skal videre. Så går ferden videre til Rognan, og der går James og Jan Ivar gjennom infotainment-systemet til alle biler. Det kommer i en egen film. Og når vi kommer frem til ladestasjonen i Rognan, får Lars virkelig teste hurtiglading. Fort! Da går det fort. Ladeklubben. Lading, hurtig start av lading. Sånn. Tom kabel. Sånn, skal vi se. Tilkobling over på. Start. Skal vi se. Det tok 25 sekunder. Ekte hurtiglading. Ekte hurtiglading med ladeklubben. Og etter å ha satt det nesten jeg vil hevde verdensrekord i å starte hurtiglading i Rognan, så skulle vi over Saltfjellet. Og så var det slik at på den laderen så var det effektdeling, men den ville bare la en bil lade av gangen. Så jeg fikk ikke så veldig mye strøm på bilen jeg kjørte. Og over Saltfjellet, det var jo åpent, men det var mye vind og dårlig føre. Og opp fjellet så hadde jeg et sinnssykt høyt forbruk, og jeg bare ser kilometertelleren gå sakte ned, altså det som var igjen. Men heldigvis på toppen av fjellet, når vi begynte å kjøre ned igjen, så begynte jo regenereringen å kicke inn, og forbruket falt, og jeg kom meg trygt frem til sluttdestinasjonen Mo i Rana. Og der var det også fantastisk nok destinasjonslading. Nå er vi her i Mo i Rana. Litt sent som vanlig, men det er deilig å komme til et hotell med masse ladere. Liten utfordring var at det var en del biler som hadde parkert med ladere som ikke brukte dem. Positivt er at det var masse 11 kW ladere, så ladingen går relativt raskt. Du må laste ned en app her, som må være ganske vanlig når du skal destinasjonslade på hoteller. Og så er det viktig å dobbeltsjekke. Det er en klassiker at ladingen kanskje ikke har satt i gang. Det er lurt å huske på. Nå skal jeg inn, og så skal jeg legge meg og sove. God natt. Ja, denne natta har vi tilbrakt i den nye batteribyen Mo i Rana i Nordland, der Freyr skal lage batterier. Nå skal vi videre til Namsos i dag. Det er en etappe på drøye 320 km, altså den korteste etappen på turen så langt, før den lengste kommer i morgen.
Vi har akkurat kjørt gjennom Nordlandsporten, på vei sørover, riktig nok da, så vi er i Trøndelag nå. Vi er på vei til Brekkvasselv Supercharger-stasjon, og der må vi lade, for vi har 6 biler, og alle har CCS. Og vi finner rett og slett ikke så veldig mange andre alternativer enn Tesla som har store stasjoner, i hvert fall ikke utenom de store byene. Så det skjedde også litt lenger nordpå at vi rett og slett må lade på Tesla-stasjoner for at gruppa skal holde seg samlet. På torsdagen sa jeg adjø til resten av følget, fordi jeg skulle rekke en hyttetur i Eggedal. Jeg fikk heldigvis BMW-en som har 4-hjulstrekk, for det trengte jeg virkelig på vei sørover, der det virkelig var dårlig føre. Og i retrospekt har jeg skjønt at det var en veldig god avgjørelse å stikke litt tidligere, fordi de andre fikk virkelig smak på glatte forhold. Jeg har hurtig og lynlada ekstremt mange ganger, trolig i Norgestoppen på det feltet der, og jeg vet mye om hva som virker og ikke virker, og hvordan det føles. Der da! Kom. Ok, den henger fast som bare. Jeg vet også at det er en fordel å ikke ha lavt blodsukker når ting ikke funker sånn som du ønsker det skal. Og særlig ikke med kalde fingertupper eller regnvær eller alt som på en måte kan skjære seg, og da vil du ikke ha en QR-kode eller en SMS-tjeneste. Da vil du ha en brikke som funker med en gang. Men i svarte! Der! 5 minutter til med dette, så hadde det blitt bølka biler. Ja, og så er det siste dagen på vintertesten, den store vintertesten. Vi er slitne, det har vært lange dager. Vi har en siste utfordring, og det er laderallyet. Og så skal du kjøre nesten 70 mil. Nå må du brette opp armene litt og pakke litt ekstra frokost. Denne dagen blir lang, men det blir veldig gøy.